så kører vi. Hei, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO. I dag så jeg i stedet i Danmark. Jeg var nemlig ferast, og i nekkere viker jeg i Italia, og nå i Danmark med min familie. Og vi har vært på utenfor Malta, som i Hirschals. Og jeg tror at jeg har ferast, og i nekkere det så er det nok ting som man lærer seg, og ting som man lærer seg pengar. Man lærer kursen av pengar, man lærer at man bruker noe pengar, man lærer at man burde kalle spart pengar, eller også man hoa bruker tog og pengar på. Og da jeg var i Rom, så kjøpte jeg Hetta, som en kopi av en gammel romversk om penger. Tog i det, så får vi nemlig at det også pengar. Og i samband med pengar var det ser og avhøver som Jesus sier, og i nødvendsmøte. Sier dere tog, hva heldig to, løyvelig å lete skatt til keiseren eller ikke, men Jesus vil være vi ønskap tørre og si hyggelig tikkere, hva frøstet ditt med? Viser meg skatt av penningen, ta fingre der honom denaren, og han spurte hvers mynd, og i beskrifter Hetta, og herseren Cæsar. Tar svære og keiserens. Ta seg han videre, så geva til keiseren til som keiseren ser, og Gudi til som Gud ser. Og i det får vi nemlig at tåse om pengar, vi får tåse om at geva Gudi til som Guds nemlig at geva. Men for å spørre først, hvor skulle vi geva? I samband med geva så er det verst om 8 år av førskolen som er hushaldare. Men enskålen det housekeeper. En hushalder en som omsider og anser etter åknene og åhamalen til en øron. Telsia, og en annen penningen, men han sloppen at anser etter penningen. Han en housekeeper, en hushaldare. Og videre til hvert. Ødel trúgvandi hushaldare Guds. De anser etter åknene som de har finnet fra Gudi. De slipper at anser etter å bruke åknene til Gudi, til Guds avhamal. Alt hins trúgvandi finner. Tog, evne, ting, pengar, åkner, klæger og framvegis. Alt hører Gudi til. Og øyre er brukt til at ære Gud som i himmelen. Ettersom øyne hver har finnet nøye gav, tjene såleis hver øren vi henne som gauer hushaldere iver markfald og nøye Guds. Som du sier, så har vi ikke bare finnet penger fra Gudi, men mengt anna. Men i hesen videoen kan vi særlig legge dent av penger. Og gå sin trúgvandi øyre at omsida og bruka sine penger rett, som han har finnet fra Gudi. Og en grunn til at det området jeg geva tog peninga kærløyge råden til alt ilt. Av hese gjerne nøkker visst fra trunni og hava gjøkken stående seg sjolve ved mongon kvølun. Men to mever Guds flutja fra hesen og stevn etter rattvise Gudsetta, trygg kærlega tolni og spekføre, så for jeg vet ikke skulle få peninga kærlega, så er tydningar mykje at flutja fra hesen og stevna etter Gudi. Og nøkker vil faktisk kommer sett så, og har verst jeg være prola, at det ikke er bare flutja, vi må eisne ha okra stevna etter. Og ein sangur sier, vær alt av foldun mutt, vær ta overløyte til tøyn. Takk med, ta jo alt fra ter, anda, kropp og kærleik mun. Jesus sier, suttje til å være tikkum fri atler havesjuko, til løyve til ongo stendri tøy som han øyer, han så hever allmedje gøss. Jesus sier at vire og hesson løyvnon ligger ikke ui at bleva kjendur eller ryker, eller øya nekvar pengar. Heldre enn at savna seg pengar og ting, så øyren trúgvandi at livet einfalt, så han kan geva til Guds verk. Og at livet einfalt mestir at bruka minne, at spæra. Altså repta så får bøtten 20 kroner om dagen, som de slipper bruka som de vilja til is og bom og framveis. De omsida og bruka pengarna som de vilja. De hushaldare for seg 20 kroner om dagen. Hei bøtten livet einfalt, sparst, brukt minne, så det mest som for noen at de ikke brukt alle 20 kroner. De kanskje brukt 2 kroner, 5 kroner, 20 kroner, eller det som de vilja. Og de kanskje lagt hese pengarna som de går til suis til god. Altså repta så kan du køra pengarna ut til hine, og ta fer til en av badnalev som i Ukraina. Dette ser meg galdande i okkar daglig, bare i større perspektiv. Hvem det få vi fra Gudi? Om du er 0 år eller 100 år, det gjør det samme. Du først fra Gudi hvem det. Klæger, mat, arbeidsløn, stutning, pensjon og framvegis. Alt hver dag en gava fra Gudi som tekjen på hans ryguna i lokken. Hvem det få vi fra Gudi, og til alt store sikningar som han gjør for oss. Hese tingene, pengar, klæger, og tingene som vi kallar vid åkner, som vi slipper at omsida. Vi bestemmer hvordan vi bruker dette. Vi hushaldare. Vi at livet einfalt, ikke bruker alle penningen, så kunne vi geva nekka til god. Kanskje til badnalever,
elever, trúgvarar og andre som tjänar Gudi. William Bonds, en trúgvar i Kina, han plati å sia: Hever en Kristus i hjertan himmelen i aksjon fyrir framman, bær så mykje av 2 million sikningon som neivar for å føre en trygg gjennom livet, til å hava sorger og trobelagar lydia sjåd etter. Og han gjør alt noen og syndere tørver for å gjøre en etnerygan av livsløgnet til himmels. Kviler okkara nøgt som i Gudi, så kunne sjuka og vannlukker reka okkon utan at avvirska okkara glede i Gudi. Og en annan trúgvar i Hudson Taylor plati å kanna åkne sine reglelige, til han visste at Jesus kjøtt kommer atter. Og så slapp han seg av i alt som var og mykje for han, og gav det som lytne til Kristus. Det sender, det krevst av husalderen at det skulle finnes av å være trygg for. En trúgvandi hever finnet alt givet fra Gudi. Ødel gå gava og ødel fullkommen gava åman fra og kommer nye fra fægerjøsene som ikke brøyding eller skiftende skudgetja. Tui øyer hinn trúgvandi hugsa 4 spurningar. Han hugsar det som han øyer og det som høyrer Gudi til. Det som han øyer geva til Gud. Det skal man hugsa, når skal vi geva? Hvis vi leser Bibelen så finner vi det at vi øyer at geva reglelige, vi øyer geva mivust, vi øyer geva avhaldande. Kvann dag og i vikene skal øyne kvartikkere høyma til seg sjølvun letja næka bors av som no hånd ber til, så samanskottet ikke ta fyrst skal være ta i komme. Og det ser ut til at det trúgvandi tilløte seg næka til sugis høyma, som det kommer til i samkomna og gau. Og til gavna som det gau i samkomna var samla, og så given til åtjer, fatøk, trúgvar og ånder som tørva og til. Og så kan man spørre, hvordan nekker skulle vi geva? Og i dag er det ganske vett spørsmål og sagt, hvordan nekker tårer vi å hava etter, ta vi da finner alt fra Gudi? Hvordan nekker du skal geva middelen til og god? Men her det så nekker vedlengar. Nummer 8, jeg geva så som Gud hever sikna med. Nummer 2, jeg geva rujgelia, jeg geva det som jeg kan, av glede. Og dette sier, tann og kast soar skal kast hesta, tann i soar ved sikningon skal hesta ved sikningon. Og en for gjever, ettersom han setter seg 4 og i hjertan, og ikke av øvhove eller tvingsle. Til Gud elskar glean gjevara. Men Gud mentor eller at alla nøye lodas tikkun rujgelia, så tid alt skulle hava alt som tikkun tørver, og såleis i iveflå skulle kunna gjera alt godt verk. 3. Jeg øyer at geva gav og mildt, såleis at det kostar meg nekka. At høyas teg harst rundt i trong, hever tog iverskje med glede torra, være så i iverflå mildt og djupa fadøkta med torra, at det gav rujgelig og gav og mildt. Til etter føremån og gav teg, ta vittnje, ja ut iver føremån av egnan øytingon. Ta bøna av okkon om å sleppa vera vi og hjelpene til henne høyleva, og ta gav ikkje bare som vi tatt å våna, når ta gav se sjolve vi. Fyrst herranon og så en okkon vi vilje Guds. Besta døme på gavmildene Herren Jesus sjálfur. Han var ruiker, men han gjørdes fatakur for at vi hans fataksdøme skulle gjøres ruik. De kjenner jo nøye Herrens okkar Jesus Kristus, at han for tykkere skuld gjørdes fatakur, da han var ruiker, for at hit vi fatak hans skulle være ruik. Som familie så kan man spære i mæte, kjøpe og spilere så at man kan gjøre meira til Herren. Personlig så kan du også spære penger. Vi ikke kjøpe noe evnøyest. Til dømes evnøy og klæje. Du kan også spære via kjøpe sodavatten, pizza, eller en bombakka minni vikene. Og tar pengene kan du gjøre træk til Herren. Alt du spærer til Herren her og gjør til hans herre, vil det gjøre mark fast alter som løn i himmelen. Og at man du ser vel til man får ferast å spære åren. Og til tog man hever mål og man spent til å ferast det. Og akkurat som vi spent til å ferast, så vi også være spent og glede oss til himmels. Og på samme måte som vi spærer til å ferast og bruker pengene her, så er vi å spære til vi kommer til himmels og gjøre penger til Herrens verk her og hjørnet. 4. Jeg gjeva lodfastlige. Herren vi tog ut i øyer, og vi tog fyrste av alle grøye tøyne. Herren vi tog ut i øyer, så skulle uthustøyne fytlas ved iverflå, og vindberga løveren skal renne ut i persontøyne. At gjeva lodfastlige merker at gjeva mån til tøyne inntøkka. Det som du først eller vinner av peninge. Vil løntøyne voksen eller hakka, så er tøyne gava til Herren øysnja veksa eller hakka. Så som vi vil sikna og jeg vid at gjeva, eller sikna under vi. I gansmette så ber Herren god, uskjelsmenn gjeva 20% av alle inntøkner til dem. 20% av 1000 de fingo, 20% av 1000 de vunno. Til å si at fingo de 100 kroner, så skulle de gjeva 20 kroner. Alt 20% av hjørne ågen Herrens
bæge av grøyene av marsjene og av avvøksene av trøvene. Hon herren halka. Så Gud sier ikke bare, gjør meg 20%. Han sier, jeg øye 20% av tog som du hever. Tog alt tog møyt. I Bibelen så leser vi sjaldan om de ryko som gav store gaver. Men vi leser ofte om de fatøko som gav til som de 8 til herren. En drongur gav en matbakka, 5 brød for fiskar. En åndsje gav for småpenningar til samans et øyre. Og Jesus sier at hun gav mer enn ødel henne. Til hun gav alt som han 8. God leie åndsjene og drønnsjon av hjertet at gjeva hetta til herren. Og de gav det vi glede. De gav det vi alit av herren. At han skulle syrja 4 tøymon og metta teg. Og et som verst også om til det god virksomhet ikke pengar og gaver og i maten som vi metta. Så vi kvar sinna leie og i to at gjeva. Husalt er slipper at bestemma og etter en peninge som vi finnes fra herren om. Det er ikke bare en arbeid, men det er fremme i kjærettende. Og en glede. Og vi leser seg nekker rundt, at vi skal gjeva, 8, vel omhugsa, ikke bare leslige, 2, av gavon hoa, ikke at vingsle, 3, vi glede, 4, løgnelige, ikke for å være satt, 5, og ærlige for god å tale seg, ikke at vi gjeva og likva om at vi gjeva mer enn vi vil gjeva, men at vi gjeva og ærlige for god, at vi god kjenner oss, han vet alt om oss. Hvorfor skal vi gjeva? Det er alltid godt å huske at det som vi gjeva og gjør være givet som om vi givet til god. Så vi gjeva veldig god og tar vi gjeva til virke og trobar og ånder som tjener herren. Så kan det kunne gjeva til samkomna av stjernen. Det kostar alltid att uppehålla samkomman. Hita, trygging, omväldning och framvägs. Och en kvar tycker man det öra geva synpast vid glädje. 2, te fatako. 3, åttjonar. 4, kunjar årsens. Trobar och ånder som virka för herran. 5, kristen virker som lærer rätt efter Bibeln. Kvärt är så ursligt av att geva. 8, tymeliga signingar. Dette merker ikke størst rujstømme. God og kloger at gjeva flestene okkon og størst rujstømme. Det som vil også pening kærlegge i råden til alt ilt. Men God hever sikkert okkon så mye at vi kan klare okkon daglige. Og løfte og i Filippe brev 4:9 kommer 18 år at vi gjeva, at vi offra til herren. Og God skal etter rujstømme søgnen fytla alla trång tikkara og dord i Kristus Jesus. Når jeg søker først rujstømme så skal dette være givet til omframt. 2. Andaligi ávøkstur. Hava tid nu ikke vært trygg for å gi hinnon årettvisa mannemån, hvorfor ta at løyda tikkun hins sanna opp i hende. Vi trygg for hinnon årettvisa mannemån, pengon, så for god at gjeva okkur hins sanna opp i hende som ávøkstur andans. Talsia andaligi visdomur og rujtdømme. 3. Etno sela, talsia lukka og glede i herranon. Beri alla tudjund inn i gamslena som mæter kan være i huset munnen. Røyne med å hende hatt, sier herren god herskane. Og med ikke ta lette opp lukker himmelsens fyrtikken og lette signingar og iverflå strøyma nyr ivertikken. Så god sier, gjeve tudjund av alle tusen tid vinna og røyne med å hende hatt. Og jeg skal vise tikkun at jeg sier ikke fire tikkun. God leter signingar streyma iver en gavumilda sal. God sier oisne at salare at gjeva enn a få. Og ta i var Italia og ångte i heien keggs eller surupple og i taskene kommer og ta gående så gjeva til de som bidda og ta mest i ordentlig til gledene og i at gjeva til at torre glede som tog modies når jeg var umettelig. Og ta bare ofte bare god signa etter som jeg vil gjeve vi vågne ta kan durmeta til. 4. Ein møtøk og skæri i himle. Og jeg sier dikkun, gjør dikkun viner vi hinnon åretvis som mannmån, så tar ta livet evig tøymon, kunne takke møt dikkun og hinnon evig bostøvon. Dette verset merker at vi gjeva til herren. Vi gjeva det som vi få, det som vi øye av pengen, og også til herrens versk. Og God brukar det til virke hans herren, så at andre mennesker kunne være frelst og kunne komme å kjenne herren. Det vil si, andre være frelst, årsaker av okkar gammel så vidt vi gjeva i herren, og vi vinner viner vi gjeva. Og hese viner, og som vi ikke kommer å kjenne det i hese livnån, tar komme at jeg kan møte oss til vi flyter til himmels. Det vil si, da vi kommer til himmels, så kommer oss skal si, takk for at du gavs til herren, du er ikke ferier, hei du ikke gjeva. Akkurat, hese tutskrona, eller han undersøker selen, eller hette sur opplevd, hva det vil være, at du gavs, så kunne mennesker takk møte til i himmelen. Og en sanger sier, friend, you may not know me now, but then he said, but wait, you used to teach in my Sunday school when I was only 8, and every week you would say a prayer before the class would start.
And one day when you said that prayer, I asked Jesus into my heart. Thank you for giving to the Lord. I am the life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad that you gave. Then another man stood before you and said, remember the time a missionary came to your church and his picture made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave. That's why I'm here today. Og Anila sier, takk for at du gavst til Gud, til til livet som var brukt. Jeg har ikke lurt til sannsjonen, og jeg fikk en av sannsjonen i fløve fra en jente som jeg har i bøybeltet. Og så sangen hjelper meg så vel å holde svin i Herren og holde fokus. Jeg har ikke vært her i det, jeg har ikke vært frest, og det var anker som gav til Herren. Og så kan jeg også si takk for at du gavst til Herren. Og nummer 5, du får skatt i himmelen. Wow, du får så medlemmig, og man har alt heter. Så får du skatt i himmelen fra Gudi sjølven. Du får løn. Og et fattast der enn, ser alltid til øyer og pøyter ut med fatak, så skal du ha skatt i himmelen. Kom så og fylg med. Og en pastor var fylgja Gudi at vi geva til hans verk. Og Jesus sier at selv ikke bikar av køldom vattnet skal missa løn sin, så Gud ser alt det som vi geva, og han løner ødlund som vi geva for han. Hetta var vi tatt hest for pengar, og I vanlig til at det var oppmuntra at geva mer for Herren. Og annars også man også kan geva til man ferast, eller førron til traktater, så nemlig nekkar unge jenter førron til var ute ved traktaten. Og det var bare 13 år, så hvis det 13 år eller yngre eller eldre, de kunne også føre ut og geva traktater, geva til Herren til hans verk. Og man omgått for løydel, eller for gammel til å tjene Herren om. Og næstferdig for det tog seg sin om forlovelse og tunerband. Og flere har spurt om jeg kan gjøre en vlogg til å være i Napoli, Rom, og det ferdig jeg gjør. Det ikke nekk video som jeg gleder meg å legge ut. Jeg får bare si takk for kveld, og god natt. Bye! Jeg skjønner ikke bilen, eller du. I'm just a tourist, so I don't know. Jeg skjønner ikke bilen.